i mai 1923. Medlem av Oslo bystyre i 1952. Varamann på Stortinget fra 1954 til 1962. Og så ordfører i Oslo fra 1976 til han gikk av i 1990. Og her går han ut, Albert Nordengen. Jeg har mitt hjerte i Oslo, et Oslo som er som meg selv. Det friske, frekke Oslo, får jobb fra morgen til kveld. Jeg var en fremme fra starten, men føler likevel. Takk skal du ha. Det var veldig. Vær så. Velkommen til Studio 2, Albert Nordengen. Mange takk. Det var et usedvanlig vakkert studio, dette da. Ja. Hvilke planer har nå en nylig avgått ordfører? Nei, det ene vi kommer til å gjøre, det er at jeg kommer til å reise ned for å foreta en prøveåpning av vinterleken i Albertville. En for øvrig meget vakker by der nede i Portugal. Og så kommer jeg til å opprettholde tradisjonene med bading hver morgen klokken 7 i Oslos største boblebad, nemlig Frognerbadet. Sammen med mine kolleger Tove Heggen Larsen og Ronald By, som er et meget vakkert par, de er det, og dessuten så er de rene, og jeg liker rene mennesker. Si meg, Nordengen, dette med Andenesgruppen, sier det dem nå? Altså, Andenesgruppen, det er jo en vakker gruppe, det er klart det, men altså, jeg har ikke hatt noen økonomiske forbindelser eller noe sånt med den gruppen, jeg gjør hovedet ikke. Det er den eneste slunter. Nå påstås det at ombygningen av Oslo Rådhus er blitt fire ganger dyrere enn planlagt. Altså, Rådhuset er jo en veldig gammel bygning, det er helt klart, men altså, poenget er jo at sluttresultatet er jo blitt at det er blitt fire ganger billigere enn opprinnelig planlagt. Ja, men si meg, hva gjør en tidligere ordfører i fjernsynet på en lørdagskveld? Ja, jeg er jo invitert hit da, for å gjøre det jeg kan. Og i kveld skal jeg altså da offisielt åpne lørdagen. Og det er også et program som er blitt fire ganger billigere enn opprinnelig antall. Så da gjør jeg det.